Inne i atelier på Jar er det også full aktivitet akkurat nå. Norsk Film AS og Egil Monn-Iversen produserer i fellesskap musikkspillet Bør Børson Junior, og besetningen er stort sett som den originale på det norske teatret, bortsett fra at ingen får ha dobbeltroller på film. Derved kommer også Arve Oppsal, Willy Hol og Kjersti Døviken blant andre inn i bildet. I dag er det den store festscenen i speilsalen på Grand som spilles inn. Det nysimpelfine, aksjerike borgerskap på ball i Sven Wickmanns dekorasjoner. Men alt dreier seg først og fremst om Bør junior, med tollekniv i belte, til kjole og hvitt, samt gul blyant fra landhandleriet bak øret. Regien står Jan-Erik Dyring for, og bak kamera finner vi Sverre Bergli. Når du er bak meg, så reiser jeg. Vi står nå her i forlystelsessenteret i Bør Børson-filmen. Etter nå halvgått filminnspilling, eller noe sånn der omkring, har den følelse om hvor Bør Børson passer inn som film i forhold til teatermusikkel? Ja, den har jo for det første vært filmet en gang før, og når man har fulgt med da på tilblivelsesakten av en musical, så ser man at det er veldig mange ting i Bør Børson-historien som det er vanskelig å sette over på en scene. Lokalkoloritiske ting og sånn, så man må abstrahere det litt mer på en scene. Men her går det an å spille på realisme. Nå er vi da delvis gjenskapt i Ilvås Park. Som, jo, som du sa, var et forlystelsesentrum, det nordenfjelske forlystelsesentrum, og den spiller en viss rolle i første akt. Dette stedet her, så man får plutselig mulighet for å stedfeste det, og også, kanskje også tidfeste det noe bedre. Apropos dette med tidfeste, Bør Børson, han er jo på sett og vis blitt aktuell igjen gjennom dagens aksjespekulasjoner. Jo, man vil jo veldig gjerne, enten det er teaterstykke eller film, forsøke å finne ut gode grunner til at det er aktuelt å spille inn igjen. Men det har vist seg under den perioden som vi har holdt på med Bør, som nå har blitt noen år, så har det der som tas opp i aksjer, kurser, spekulasjoner, det har kommet opp igjen. Det er ikke så mye med shipping som med olje, men i alle fall er det med aksjer og spekulasjoner kommet på allemanns lever. Og det har hjulpet oss mye, så man begynner å skjønne at Bør Børson er ikke noe fenomen som oppkomlingen som plutselig kommer til pengemakt. Han er ikke noe fenomen som er bundet til 1918 og en sånn hås, som det heter, hås og bes, det er jo kjente uttrykk igjen. Men representerer et eller annet som stadig er på lur i enhver nordmann, holdt jeg på å si. Eller som vi helst ikke vil innrømme, det er jo noe av Peer Gynt og noe av Askeladden og noe av Tørre Snørtevold og noe av disse mytiske figurene som Skagestad kaller det. Og Skagestad bruker altså å si at Bør Børson er en av de mytiske figurer. Han hører med til låret, blant annet. Man merker spesielt når man spiller i Trøndelag at uttrykk fra Bør Børson er noe som er sklidd inn i daglig tale. Han er en usedvanlig usympatisk person, synes du ikke det er grunnen? Takk skal du ha. Ja, han er egentlig det. Jeg er enig med deg, for det har vel vært en slags konvensjon at Børson er godhjertet på bunn. Jeg har aldri oppfattet som det, og at han er snill mot jenter. Falkberg har direkte skrevet at han er ikke ute etter jenter, han er ute etter titler. Han er ikke engang ute etter ekte vennskap, han er ute etter å få hold på mennesker. Altså, jeg skal være snill mot deg hvis jeg får noe igjen. Så jeg tror ikke han er snill, han er for usikker til å være egentlig snill. Kanskje han kan bli det. Du forsvarer han så godt du kan. Ja, jeg må jo det, men jeg har ikke lyst til å dekke over sånne åpenbare moralske svakheter som man ser ved oppkomlingen Bør Børson, hvor han i sin usikkerhet går over stokk og stein for å komme til rikdom og berømmelse. Egil Monn-Iversen, du står som en av de to hovedprodusentene for Bør Børson junior. Hvorfor vil du egentlig filme dette her etter at du har høstet suksess på omtrent det som eksisterer av teatret? Ja, jeg synes det er veldig viktig at budskapet i Bør Børson-musikalen kommer ut i et bredere sjikt av folket. Fordi at man er lett for å overse at dette dype budskap som ligger her forsvinner i fjas og tant og glitter og stas. Hva er budskapet i Bør Børson junior? Ja, det er jo filmen har jo mange aspekter, men ett av det er jo distriktsutbyggingen. Og hvis man går videre dypere inn i stoffet, så vil man jo se at monopolkapitalismens virkninger også strekker seg helt inn i Olderdalen.
Og dessuten så er det da en film som tar standpunkt for naturforurensninger. På hvilken måte distriktsutbygging egentlig? Ja, distriktsutbyggingen, altså Børson, han brenner jo ned gården sin og får assuransesummen, og så drar han til Oslo og vinner på børsen med disse pengene og kommer hjem som en kapitalist og bygger da opp banker og bingohaller og andre ting som er sivilisasjonens gode til menneskene i vårt samfunn, og han bidrar da til å holde flukten fra landsbygden stangen, kan man si, at man får en slags aktivitet på stedet, dette i Flådalen. Jeg har ikke forstått dette. Ser du på Bør Børson Jr. Som en marxist-leninistisk film, eller en konservativ film? Nei, jeg ser, man må se det som et angrep på imperialist Lakeines virksomhet i vårt land. Jan Erik Dyring, vi har nettopp snakket med filmens ene produsent, Egil Monn-Iversen. Han har i meget seriøse ordelag karakterisert denne filmen som et angrep på monopolkapitalisme og imperialisme. Ser du Bør Børson på samme måten som han? Vel, det var vel noe langt å gå efter mitt skjønn. Jeg ser dette som en ren underholdningsfilm. Det er mitt utgangspunkt. Hvorfor har du hatt lyst til å lage den? Vel, jeg har alltid hatt lyst til å lage ting med show, musikk, dans. Det har aldri blitt noen særlige sjanser til det. I det filmmiljøet jeg har arbeidet, så har det vært mye kommersiell film. Jeg synes derfor det var veldig, veldig, veldig morsomt å få denne oppgaven, og jeg har gått på med full guff for å få det til. Det er jo en svær dekorasjon vi sitter her inne i, Grangs gamle speilsal. Er det vanskelig med så mange statister og så mye dans? Ja, det er slitsomt med så mange mennesker å holde styr på. Det er det, men på den andre siden så tror jeg at vi skal få til en sekvens her som blir ganske festlig. På mange måter er det en prefabrikert film, for den har jo vært laget på teater før, blant annet. Er det vanskelig å rykke den ut av en slags form den har fått fra før, synes du det? Nei, egentlig ikke. Det har vært mye snakk om det, at det var vel tvilsomt om vi skulle lykkes med det. Men jeg tror nå at vi skal lykkes. Vi har jo ikke bare dette at vi går ut utenfor veggene, vi er ute i naturen, men vi har også det at vi opererer i veldig stor grad med bevegelig kamera og et veldig høyt oppdrevet tempo i kuttene. Så jeg tror vi skal få en levende film svært fjernt fra teaterforestillingen for så vidt.